Få fokus på mange andres kamera. Focus on me. Focus on me. Fokus på meg. Fokus på meg. Vi kjører i gang med enda en Snapchat-Q&A. Jeg tenkte at vi skal gjøre en sånn fast greie, kanskje en gang i uka eller annen uke eller noe sånt. Fordi jeg elsker Snapchat-Q&A. Det er så sykt koselig å se dere og høre dere. Og det høres sykt creepy ut, men dere forstår godt hva jeg mener. Det er bare bra intensjoner, ikke noe sånn nei. Jeg har i hvert fall bedt dere sende inn masse videosnapper, for det er kun videosnapper jeg har lyst til å svare på, ikke bildesnapper. Og dere har skjønt det nå, for da kommer det masse videosnapper. Det er bra. Det er bra. Dere lærer. Det er bra. Det her er altså første videoen jeg gjør i den nye leiligheten. Det vil komme en apartment tour etter hvert, men akkurat nå så har vi ikke fått det til så mye møbler enda. Og her så står det en seng blant annet, og den skal ikke være her, den skal være der inne. Så det er litt mye sånn stress hit. Nå har vi akkurat bestilt oss en sofa, så den kommer til kveld, så det blir bra. Så blir det party. Vi bare kjører i gang. Yep, let's do it. Hva er favorittmaten din? Og forresten, jeg elsker deg, Nelly. Tusen takk! Oh, I love you too! Favorittmaten min, oh my god, jeg elsker all mat, jeg elsker all mat, jeg spiser alt. Nei, jeg spiser ikke hvitfisk. Men alt bortsett fra hvitfisk er min favorittmat. Jeg elsker bakt potet. Ja, pizza, taco, junk food er jeg veldig glad i. Rød fisk er jeg veldig glad i. Pasta er jeg sykt glad i. Tomatsuppe med egg. Jeg er glad i. Jeg er glad i alt. Men hvis jeg skal bli bettet på date, så er jeg veldig glad i biff. Jeg er også veldig glad i vinsaus, rødvinsaus eller peppersaus. Jeg lurer på hvor du kjører deg selv om 5 år, og du har skikkelig bra videoer. Stopp. Hvor jeg ser meg selv om 5 år, da har jeg forhåpentligvis kjøpt meg hus eller leile. I have the man of my dreams. Og jeg er dødsrik på YouTube. Oi, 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 jeg må stenge Snapchat. Nå kommer det så jævlig mye. Hva skal jeg gjøre? Steng. Sånn. Hvor gammel du var når du startet med sminke? Hvor gammel jeg var når jeg startet med sminke? Jeg startet veldig tidlig alder, for jeg sleit så mye med kviser når jeg var yngre. Så jeg vet ikke, 12 kanskje? Men da var det bare litt sånn pudder egentlig da. Jeg husker mamma bare, nei, du kommer til å få verre hud! Jeg bare, ja, jeg tar det når den tid kommer. Domme, ja! Hva jeg liker best med meg selv? Elsker videoen din. Åh, det er sant! Det jeg liker best med meg selv er at jeg har pågangsmot, og jeg har en sterk vilje. Jeg er sta, og det kan man få til med... Oh my god, man kan komme langt med å være sta, jeg bare sier fra. Jeg ser nå at kameraet mitt er litt sånn... Jeg må bare... Småriper her, jeg bare må fjerne sånn. To sek. Ellers så liker jeg at jeg har attitude. Ingen kan komme og fucke med meg. Jeg har, ja, sterk pågangsmot, og jeg på en måte gir ikke opp før jeg får til en ting. Energi. Og så har vi Murdrox. Han har advart meg om at spørsmålet er incoming, så... Hei Nelly, jeg lurte på, hva er din favoritt norsk YouTuber som starter på M, som driver med sketcher, parodier, Q&A? Ja, da hopper vi til neste. Ja, jeg vet. I know! Og nå har dere jo sett vloggene mine, og jeg er sånn der... jeg vet ikke om jeg vil farge håret mitt lenger. Eller jeg skal jo selvfølgelig farge. Jeg skal ikke gå sånn her. Jeg skal ikke gå sånn her! Jeg kødda, Markus. Du er jo selvfølgelig en av mine favoritt norske YouTuberer. Hei, jeg lurte på om du kunne hatt en liten vlogg, ikke så lenge. Jeg elsker deg nå, og elsker deg igjen. Oh my god! Ja, dere er så søte. Ja, vlogguke har jeg veldig lyst til å sette i gang med. Akkurat nå så er det litt sånn... Fordi at det skjer litt mye. Og da er jeg veldig redd for at jeg ikke kommer til å vlogge like mye som det jeg burde gjøre. Fordi da er jeg stressa, og da glemmer jeg å ta opp kamera. Men det kommer. Hei, jeg lurte på om du kunne lage Annie Roast Yourself-video. For det var utrolig gøy å se på, og det var... Altså, oh my god, du kommer til å bli så damn når du vokser opp. Shit, så pen du var.
Yes, jeg fikk så sykt mye bra feedback på den roast-videoen at jepp, det kommer flere sånne videoer. Og så glad jeg ble for at du likte den. Ja, ja. Ja, jeg liker Justin Bieber. Liker du best hunder? Katter. Jeg drakk i går, er syk nå. Har du noen tips til hvordan vi kan overleve denne dagen? Drikk vann. Og sov. Ok, nå er jeg tilbake. Det kom noen på besøk her og sånn, så jeg håper ikke dere merker så jævlig forskjell på location. Har du noen favorittsanger at the moment? Ja. Jeg føler meg så sykt gangster når jeg hører på den. Først må vi høre hvem er å flytte. Flytte i kollektiv, liksom. For du har gjort det. Hvordan er det å flytte i kollektiv og flytte, rett og slett? Å flytte i kollektiv er hittils noe av det beste jeg har gjort. Altså, det er jo veldig skummelt å flytte inn med noen som man ikke har pratet med før og sånn. Men altså, vi jentene er... Vi kommer sykt godt overens, og jeg føler meg så bra når jeg er med de, og vi har like humor, og vi er like gamle, og vi er sånn, bare bra. Råder jeg dere til at dere kjenner mange som kan hjelpe dere å flytte og sånn, fordi det er jo sykt mye som skal inn i et kollektiv. Det er veldig smart, og i starten, når man skal flytte inn i et kollektiv, bare ha grunnregler, altså du kommer med dine regler, de andre kommer med sine regler, om hvordan man ønsker å ha det i et kollektiv, fordi man kommer fra ulike steder, og man er vant til ulike ting og sånn, og da er det greit å på en måte ha noe. Og sånn, bam! Så man på en måte ikke krangler senere, da. Hvorfor jeg startet med YouTube var vel egentlig fordi jeg har vært sånn der blog queen i sånn 6-7 år eller noe, tror jeg. Og så bare ble jeg lei av å skrive. Eller, jeg er veldig glad i å skrive, jeg er kjempeglad i å skrive. Men det ble for ensformig, og jeg sykte det da bygler for å si det sånn. Er det veldig lyst her, eller går det... Jeg ville over på YouTube-plattformen, fordi jeg vet ikke, jeg synes det virker spennende, og jeg er, som jeg har sagt veldig mange ganger, en jente som liker å prate, og jeg føler det er mye lettere å uttrykke seg når man kan prate enn når man kan skrive. Så yeah, that's why, og så har jeg på en måte blitt i YouTube-nettverket, fordi dere ser jo hvor fort jeg har vokst, og det betyr jo noe, og det er liksom, this is my destiny, you know, så ja. Jeg er en superstor følger av deg. Jeg har bursdag den 20. november. Så det er ikke så lenge til. Jeg startet med YouTube høsten 2014, så... Åh, bare beklager da. Åh, bare klø litt. Høsten 2014 startet jeg med YouTube, så jeg har holdt på i cirka 2 år. Hei, jeg bare lurer på hva som er ditt favoritt sminkemerke. Mitt favoritt sminkemerke? Jeg vet ikke. Jeg tror jeg har nevnt noe av det her før, at jeg har forskjellige sminkemerkerfavoritter til forskjellig ansiktsdel. Til sånn hud, så er jeg veldig glad i The Balm's produkter. Og det er vel egentlig bare det jeg tenker, nå, jeg er ikke sånn make-up guru, kan ikke så mye annet sminke, men The Balm og Urban Decay. Og før så var det Art Deco, men det sette på dyr, så hell no! Liker du tomater? Jeg er veldig glad i tomater. Hva er du best med andre fansene? Synes du det er galt å være vegetarianer? Hva jeg liker best med fansene? Nå er ikke jeg veldig glad i å bruke ordet fans, da. Men hva jeg synes er best med dere som ser på meg, er at dere er en så hardbarka gjeng. Altså, jeg vet at, ja, det er supermange som følger den personen, og supermange som følger den personen, og supermange som følger meg og sånn, men det er veldig mange som på en måte har de her folkene som bare går ut og inn på kanalen, men det er sånn, jeg kjenner igjen veldig mange av dere. Jeg har blitt kontaktet av flere foreldre, som på en måte, datteren min er en stor fan av deg, og kan du sende meg et bilde som jeg kan sende til henne, og så videre. Og så, dere er så lojale, og dere er så godhjertet, og dere har så mye god... Jeg bare elsker alt. Og det er ikke kødd altså når jeg sier at jeg har den beste fanbasen som bare, altså, finnes, dere er de beste. Ja, det var veldig dårlig svar, og det er fordi jeg suger til å forklare, men jeg håper dere skjønner hva jeg mener. Jeg lurte også på om jeg synes at det er feil å være vegetarianer. Hvorfor skal jeg synes at det er feil? Jeg har lyst til å være vegetarianer selv, men jeg klarer ikke.
Det går ikke. Jeg får glad i kjøtt. Jeg skal prøve å ha, fordi hun ene i kollektivet her, hun er vegetarian. Og derfor så har jeg lyst til å bare prøve å ha en eller to dager der jeg ikke spiser kjøtt. Altså, det er jo det er mange dager jeg ikke spiser kjøtt. Men jeg har lyst til å ha på en måte en sånn fast dag i uka da jeg ikke spiser kjøtt. Fordi jeg har veldig lyst til å bli vegetarianer. Jeg vokste opp med en mamma som var vegetarianer, og jeg har hår på vippa mi et sted, men jeg finner ikke ut av hvor det er. Favorittfilteret mitt på Snapchat, det har jeg sagt før, og det vil alltid være den gule med de stjernene over. Fordi man blir så sykt flawless! Ja! Åh, Synne, jeg husker deg! Jeg husker deg fra Tusenfryd. Hva jeg liker best av vanlig bokmål, eller østlandsk da, og Stavanger-dialekten. Da må jeg nok si østlandsk fordi at den er lettest å forstå, men jeg er veldig glad i Stavanger-dialekten. Pappa bodde der når jeg var mindre, og jeg husker at jeg gikk rundt og ble venn med mange jenter i Stavanger. Eller var det Sandnes? Nei, det var Stavanger, var det ikke? Nei, det husker jeg ikke. Og jeg gikk rundt, og jeg pratet Stavanger-dialekten med de barna, og de trodde jeg var fra Stavanger. Ikke kan jeg forstå det. Ja, jeg var veldig flink med dialekten da jeg var liten, og Stavanger-dialekten er egentlig en ganske vanskelig dialekt, men jeg synes at den er lett å si. Nei, jeg vil ikke si at den er lett da. Jeg vil ikke skryte på meg såpass. Men jeg spilte jo mamma til Michelle på Russnei på en revy vi hadde på Danvik, og da trodde filmlæreren, eller nei, skuespillerlæreren trodde at jeg var fra Stavanger, så... Yeah! Jeg er veldig glad i Stavanger-dialekten. Jeg synes at den er råkul. Hæ? I talk to you! I'm just a sucker for pain! Hæ? Har du tenkt å skaffe deg noen dyr? Åh, så søt! Dere er så søte når dere bruker det filtret. Nei, her skal jeg ikke skaffe meg noen dyr, men etter hvert så skal jeg skaffe meg noen dyr. Og jeg har egentlig veldig lyst på en katt. Men orker ikke akkurat nå, så jeg har veldig lyst på en hund. Men hunder trenger mye mosjon, og de trenger mye luft, og de trenger mye mat, og de trenger mye av alt. Og jeg har ikke tid til det akkurat nå. Mobilen klikker litt, men det jeg spurte om var, har du hatt mye angst i det siste? Og nei, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke hatt det siden tidlig den sommeren her. Nå tenker jeg panikkangst da. Altså, angst har jeg jo hele tiden. Jeg er veldig redd for alt hele tiden. Men sånn liksom panikkangst der jeg må vekk fra en situasjon, det har jeg ikke hatt før. Jo, sist var på toget. Når jeg skulle hjem og hente noen ting fra pappa, da snappet jeg med dere og dere roet meg ned og sånn. Før det? Eller etter det? Nei. Jeg har ikke hatt det på drit lenge. Åh, takk Gud for det. Det var de snappene jeg tenkte jeg skulle svare på i dag. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å legge en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Yeah, yeah. Dere kan komme med masse forslag til hva slags video dere vil at jeg skal lage i kommentarfeltet under, fordi jeg trenger litt inspo, fordi jeg har litt sånn uttørkningsperiode. Ja, vi snakkes. Ha det.